Det er en glede for oss å ønske velkommen til en ny bokprat her på Mortapumpa, det koselige studio vi har fått låne. Og bokpraten i dag blir en litt utradisjonell av den enkle grunnen at vedkommende vi har invitert ned hit er og andre ting enn forfatter. Han er historiker, han er lektor, han er kristensosialist, tekstforfatter, dramatiker, og mange har også kalt han for en av vår tids siste idealister. Og Gunnar Magne Roalkvam, det er mange hatter dette her du er kjent for, og har du noen kommentarer til det? Ja, med min frisyre så gjør det da mange hatter. Ja, nei, det var litt imponerende når du begynte å liste opp, men jeg tror de fleste har vel mange interesser i livet. Og det har jeg også, og da blir det sånn at jeg holder på med forskjellige ting utenom det som er jobb. Så noen spiller fotball, jeg skriver litt. Jeg nevnte dette her med kristensosialisten, jeg skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det, men du har uttalt til herværende middagsavis at du synes at det er en del kristne som ikke tar sin tro på alvor, og hva legger du i det? Ja, altså, det er jo klart alle som har en livsanskuelse eller et verdigrunnlag, enten de er kristne eller de kaller seg sosialister, så forventer en jo ofte at de prøver å kombinere liv og lære. Og jeg synes nok at svært mange kristne ser bort ifra dette med fellesskap, at vi synder også kollektivt, ikke sant? Altså det er ikke bare det enkelte som finner på garpeskap for å si det sånt, men at vi gjerne skaper samfunn, skaper en økonomi som ikke fungerer særlig kristelig. Og jeg synes nok gjerne at de burde vært mer opptatt av det. For nå er jo jeg samfunnsfaglærer og har det jo som jobb da, men jeg tror nok de aller fleste som følger rimelig med, de ser jo at det er veldig mye urettferdighet, både i det nære og i det globale. Og så er det veldig mye makt på få hender. Veldig mye, kan man si, kapitalen. Det høres jo litt sånn forslitt ut, men jeg tror de fleste ser at pengene styrer for mye, rett og slett. Og der synes jeg at Bibelen er veldig klar, altså et veldig klart budskap som går på at en ikke skal være så opptatt av mammon og ikke bygge seg opp så veldig mye rikdom og makt. Og der synes jeg altså at de kristne kunne vært flinkere til å omvende de vellykka, og ikke bare de i rennestein, for det er jo lett. Sånn som jeg oppfatter deg nå, så er det rett og slett samfunnsengasjementet du savner. Og det får meg til å tenke på ditt dikt Liga Holden, som Anders Bru har satt melodi til, og som Stavanger Ensemble ga ut på plata i sin tid. Og jeg vil gjerne sitere et vers fra det diktet. Her på haugen kneler vi i bønn om blanke nye bil og høyere lønn. Her går vi så åndelikt på tå rundt våres ønskebrønn og snur ryggen til de som er kommet på skrå. Det er et spark til de kristne vellykka dette, Roald Kvam. Ja, og til meg selv også. Altså, jeg skal ikke bare løfte pekefingeren. Vi er jo alle en del av et samfunn der vi er veldig opptatt av materielle ting og hva naboen har. Og det blir veldig mye å se på hvor langt pengene rekker og kjøre rundt på de beste tilbud, alt dette her. Men så er det at det ligger jo en utfordring hele veien. Altså, dess mer vi karrer til oss, dess vanskeligere blir det å se de egentlige verdiene. Og det er veldig usmakelig hvis vi ser på mye av vår livsstil. Altså, hvis en reiser til et u-land for eksempel, eller ser i fjernsynet for den slags skyld, så ser en jo at kontrasten er... Ja, altså jeg må reagere, rett og slett. Og da, selve ideen til det diktet der fikk jeg faktisk når jeg så en sånn en møbelkatalog fra Ekornes. Det var akkurat i den tiden de kom med de nye stresslesstolene.
Og der var det en sånn flott, eksklusiv skinnstol, kostet mange tusen, og så satt der en fin dame oppi, med lett henslengt med en bok, og så et kors på brystet. Altså, jeg synes det var så malplassert. Altså, jeg mener jo ikke at kristne må jo få kunne sette seg ned, de også, men det er noe som skurrer, altså, hvis den går for langt i retning av luksus. Du, Gunnar Roald Kvam, du har arbeidet i FN-samband i Rogaland, og i denne perioden så ville du revolusjonere bistandsarbeid i Afrika med gammelt tankegods fra Norge. Ja, ikke bare fra Norge, og det vil jeg gjerne ta litt sterkt i med revolusjonere, men poenget er at vi har en veldig fin tradisjon i Norge, og som vi finner elementer av i mange kulturer, og det er samvirkeorganisering. Og der synes jeg det ligger noe veldig klart, et alternativ til vanlige konkurransetenkning. Og jeg tror at den modellen er veldig god i bistandsarbeid også, at den kombinerer økonomisk virksomhet med demokratisk deltaking. At den setter i gang en virksomhet, og så er det en skole både i demokrati og i økonomi. Og det blir vellykka ting ut av det, for det ser vi fra mange land, og vi ser det fra vårt eget land, at selv når rammebetingelsene er markedsøkonomi og beinhard konkurranse, så greier en å bygge opp samvirketiltak, både forbrukersamvirke og produsentsamvirke. Og der har vi da en modell for økonomisk aktivitet, næringsliv, som forener veldig mange gode verdier. For jeg tror ikke på konkurransen, rett og slett. Det gjør du ikke, og du tror heller ikke på toppidrett, har jeg lest en annen plass. Og hva er ABBA med toppidrett? Såkalt stjerneidrett? Ja, ABBA er jo at det er nesten ikke idrett igjen etter de gamle idealene. Unnskyld at jeg avbryter deg her, Roald, men du har faktisk uttalt at du ser på stjerneidrett som rå kommersialisme og ekstremt kjør for å nå seierspallen. Ja, det er ikke vanskelig å skrive under på. Jeg hørte nettopp i nyheten, nå var det en vikingspiller som var solgt til Holland. Jeg synes det høres helt absurd ut at folk selges. Altså at vedkommende eventuelt ville dra til Holland og spille fotball, det er ok. Men at en skal da betale en dyre dommer, så er jo, kan man si, veldig mye av det opprinnelige som er bra. Dette med sunn sjel i et sunt lege, med legen, ikke sant? De opprinnelige olympiske idealene. Dette at det er kjekt å drive idrett. Og at en identifiserer seg med det stedet en kommer ifra. Altså at der har du den der, kan man si, litt koselig engasjement, at en er med i en klubb som har en forankring i en bydel eller en by. Men nå er veldig mye av dette vekket. Altså nå er det penger, reklame, sponsing, og så beina og konkurranse, at folk offrer gjerne de beste årene av sitt liv til å trene en annen hver dag. Og så får de gjerne en sånn en gull medalje, men de blir ikke lykkelig av det. Men hvordan får du dette til å rime når en av de som er synonyme med norsk toppidrett, nemlig Egil Drillo Olsen, blir utelatt fra din kritikk, og du kaller det han gjør for arbeidet på dugnad, men han stiller jo opp for gummistubler og iskrem og Gud vet hva. Ja, Drillo er ikke noen helgen, men han har i alle fall en idrettsfilosofi som det er mye bra i, det han legger vekt på dette med laget. Og at alle har en oppgave, at den ikke reindyrker den suverene enkeltperson. Men det ligger jo for så vidt i fotballspillet også, det at det fungerer ikke hvis det ikke hele laget fungerer. Men han har en del sunne tanker, han. Men samtidig så er det klart han jobber innenfor de rammebetingelser som er. Men jeg tror nok hvis det hadde vært flere, kan man si, folk som hadde en litt bevisst idrettsfilosofi, sånn som en hadde før, og som for så vidt mange står for i dag også, en sånn masse idrett, så går det an å utvikle det positivt videre. Men når det blir dette at sekundene teller, og at en strekker seg så langt at en nesten går på akkord med liv og helse, og begynner å jukse med medisiner og alt dette her, så
så er det klart at alle må jo se at dette går helt galt av sted. Vi skal snakke om noe annet som enkelt kanskje vil si to sider av samme sak, nemlig fra toppidrett til underholdning. Og jeg tror det er mange som ser på oss nå som forbinder deg med blant annet Stavanger-ensemblet, med Sigvart Dagsland, med Svein Tang Hva. Og for å starte med ensemblet, så var jo du en av de absolutt flittigste bidragsyderne til tekstene deres når de var på det mest populære, ikke bare i Stavanger og Rogaland, men i det ganske land. Og for å ta det siste først, det var jo ganske fantastisk rundt 1980 at en rockegruppe som sang på Kav Stavangersk skulle bli kjempepopulær i Nord-Trøndelag og Nordland og på Østlandet. Har du noen forklaring på det? Nei, ikke noen lettvinte forklaring. Altså, en forklaring ligger i at det var rom for dialekter da. Altså, en hadde jo en slags dialektbølge. Vi hadde nordnorske viser, vi hadde trønderrock. Og fra før av så var det jo en tradisjon med sørlandsviser og ja, jeg vet ikke hva, og Prøysen på hedmarkdialekt. Men så nå fikk en på en måte en... Ja, det var noe som skjedde over hele landet. Det som var litt pussig til, så jeg ikke forstår det, det at det ble rock her. For jeg skulle jo tro at det gjerne ble noe mer country eller visepreg, at det lå mer i vår landsdel. Men så ble det noe Stavanger ensemble, og det hadde nok sammenheng med at de var veldig dyktige. Og at tekstene fungerte bra med musikken. Og det begynner jo egentlig med Svein Tang Hva. Altså, jeg synes på en måte at de fleste av oss andre står i stor takknemlighetsgjeld til han, fordi at det var han som på en måte lanserte, eller relanserte bruken av dialekten igjen. Altså, med viser som ikke bare var morsomme. Altså, en hadde jo Ajax-tradisjon, men så sang han om ting som var allmennmenneskelige, som ikke bare var knyttet til Stavanger, men som der han brukte sin egen dialekt. Og det var når han sang mine tekster, Toffa-tekstene, at det var hans, kan man si, versjon av de. Når jeg hørte at han sang de satte en fin melodi til, så syntes jeg det var bra. Det hadde sett veldig spinkelt ut på papiret. Og det inspirerte meg til å skrive mer. Og når Stavanger-ensemblet da kom og ville rote i papirene våre, så var det jo Svein og jeg og Tor Salomonsen sine tekster de brukte. Jeg synes det er verdt å nevne at Gunnar Magne Roalkvam er opphavsmannen blant tekster som mange i Stavanger kjenner. Nemlig historien om «Det er ikke greit å være fogel i dag» og «Blyge Harry», for å nevne to. Og ditt samarbeid med Stavanger-ensemblet bar frukter. De ga ut mange plater med blant andre deg, som tidligere nevnt, som bidragsyter. Men en annen som har nyttet dine tjenester, det er Sigvart Dagsland. Og han har vel kanskje nådd ut til et enda større publikum? Ja, han har nok det. For platene hans har solgt bra, og han er veldig mye rundt og har konserter, og han har vel... Ja, han har nådd et par nye generasjoner, jeg bare sier det sånt, for Stavanger-ensemblet ligger jo noen år tilbake, selv om de kom jo ut på CD, de gamle platene igjen, og dermed så var de tilgjengelige for yngre folk også. Men ja, Sigvart Dagsland er jo en annen type artist, og nå vel egentlig videre, som på landsbasis, Stavanger-ensemblet nådde jo også ganske vidt i aldersgruppe, faktisk. Det var jo ikke typisk bare ungdom som likte de. Men det hadde nok mye med den lokale forankringen, mens Sigvart Dagsland har jo den klareste forankringen i ungdom med kristent livssyn, men også vanlige sånn, familiefolk. Og det som er litt kjekt med Sigvart Dagsland, det er at jeg har hatt et mye nærmere samarbeid med han. Når de hadde Stavanger-ensemblet, så kom de mer og bare plukte tekster. Vi hadde ikke sånn voldsomt intimt samarbeid i noen av oss, men når det gjelder Sigvart, så er det mer sånn at vi drøfte, og han kom og snakke om hva ideer han har til neste plade, og at vi har en sånn løpende kontakt. Men jeg klarer jo ikke sånn
direkte å skrive på bestilling, så det går jo mer at han ser hva jeg har, og han snakker om sitt, og hvis det er noe jeg har likende som jeg har lyst til å gjøre, som sammenfaller litt med det han tenker, så virker jo det positivt. Så det har vært kjekt å ha det samarbeid, og vi har jo et veldig likt sånn verdisyn og livssyn også. Vil det si at musikken til Sigvart Dagsland også ligger mer i de gata, eller for å si det på en annen måte, hva er de musikalske gata? Ja, pussig nok så har jeg enda ikke fått tekster på akkurat den type musikk som jeg liker best. Altså, jeg liker best folkemusikk, jeg, faktisk. Skotsk og irsk og eldre amerikansk folkemusikk er sånn som jeg liker veldig godt. Og jeg har mange plater hjemme, og nesten sagt all slags folkemusikk fra alle bøger og kanter i verden. Det synes jeg er kjekt. Og kan man si, hvis noen som spiller gitar og mandolin og trekspill og fele og sånt, ville brukt mine tekster, så hadde det vært kjekt. Fordi at jeg liker rock, og jeg liker klassisk, og jeg liker viser og mer sånn finslep, sånn som Sigvart. Men på den andre siden så blir det gjerne av og til litt raffinert, litt for fint på en måte. Men det fine for min del som tekstforfatter er jo nå at den type musikk som Sigvart framfører, der kommer teksten veldig godt til sin rett. Mens når det gjaldt Stavanger-ensemble så var det jo veldig mye musikk, så det var jo ikke alltid like lett å få oppfatte teksten. Men teksten kommer til sin rett, sier du. For 3 år siden debuterte du som dramatiker på Rogaland Teater. Markus Trost og Drømmen om den grønne øye. Hvordan i all verden kommer du bort i teateret? Ja, det, jeg glemmer fort det, for å si det sånn. Så jeg husker ikke akkurat hvordan jeg kom på det, men jeg hadde lyst til å lage noe for unger. Rett og slett, det var noe som lå i bakhovet mitt. Og så hadde jeg en idé om en titel. Min båt er så liten, den gamle søndagsskolesang. Og ideen var at det var noen unger som ville lage en båt og så dra ut i verden og finne Jødøy. Så jeg skrev et lite utkast, og så sendte jeg det inn til Rogaland Teater. Og så var de positive, de syntes det så interessant ut, og så ble jeg engasjert og skrive det ut, sånn at jeg fikk på en måte lønn. Og da skrev jeg det ut, og i samråd med de, så putta vi inn Markus Trost. Altså, han var ikke inne i bildet fra min side opprinnelig, men de ville ha den sangen som en slags rød tråd. Og det, nå i ettertid så ser jeg at det var veldig lurt, for jeg hadde jo ingen erfaring annet enn at jeg hadde oversatt noen teaterstykker. Og det var gjerne det egentlig som er det beste svaret på spørsmålet ditt. For når jeg da satt og oversatte stykker fra engelsk med mange sanger i, det var derfor de spurte meg, for jeg er ikke noe spesielt god i engelsk, så lærte jeg en del av hvordan en skuespill ble bygd opp og sånt. Og da ble jeg litt fristet til å tenke dramatikk. Og det har gitt stor og mer smak, så jeg har lyst til å prøve meg igjen på det. Fordi at du, i motsetning til et dikt, der det er begrenset plass, så kan du mer jonglere med mange personer i et teaterstykke, og legge ord i munnen på dem som du vil ha fram. Så det som skriver for teater, må jeg si, har gitt mer smak, men det gjelder jo bare å finne en idé, og ha noe å bygge på det, og det er ikke så lett. Eliza, Dr. Higgins, det var My Fair Lady, var jo blant annet du som oversatte. Og det begynte med, faktisk. Så den skulle jo tilrettelegges til Stavanger-dialekten. Og dermed så måtte både sanger forandres, en del av dialogen, og ikke minst en del av disse ordspillene som er sentrale der. Og det var faktisk ganske vanskelig. Og så fortsatte det da med et stykke som heter Klasseturen og Charlie og sjokoladefabrikken. Et ungdomsstykke og et barnestykke. Og så kom da mitt eget. For å komme tilbake til den typiske lokale kulturen. Vår alles kjære Ajax skrev om slaget på Perra. Du skrev om mandagskveldskrigen. Er det
noe til felles her? Var de råere på de tid enn på Andreas Jakobsens tid når de slåss opp på haugen? Nei, jeg tror nok det var like ille på slaget ved Pæra. Og det som er likt, det er at det er to kulturer som støter sammen. Altså, i Ajax så er det jo Storhaug og Våland. Og det er jo en gammel sånn en holdning da, at de på Våland var litt finere enn de på Storhaug eller i Østre bydel. Og i min lille krig så er det oss da i Lindegard og Emma Svein, litt Nyma Svein, mot Sletta, som var et område som hadde sin egen identitet, kan man si. Og ikke det at jeg følte, vi gikk jo sammen med de på skolen og sånn, men det var en veldig sånn sterk, kan man si, identitet til en liten del i bydelen. At de på Sletta hadde sin kultur, og så vi da oppe med Lindegard hadde vår, og dermed så var det grunnlag for litt krig. Og det gikk jo bra, men jeg har mange ganger tenkt på det i ettertid, for man brukte jo disse tegnene som mange kjenner fra hermetikken, som de stikket satt inn gjennom, og de var jo farlige, for å si det mildt, altså, skarpe. Så de ble jo brukt både til å lage buer av og spyd og sånt, så det var jo egentlig et under at ikke flere ble skadet. Fra krig til kultur, eller noen vil kanskje si ukultur, i disse dager verserer det i pressen i Stavanger historien om gamle, ærverdige Betania i Bergelandsgata, som nå skal bli gjort om til revyhall Stavangeren med alkoholservering. Og jeg ser klare paralleller med dette og diktet ditt om de som bygde baren i Folkets Hus. Ja, det er jo en parallell, fordi at både i arbeiderbevegelsen og i legmannsbevegelsen så har det vært verdier som etter hvert har fått trangere kår, for å si det sånn. Så veldig mange av de gamle opprinnelige idealene i legmannsbevegelsen, kristenfolket da, og i arbeiderbevegelsen, de står ikke så sterkt. Men det er en forskjell. Altså, når de bygde bar i Folkets Hus, så synes de det var tragisk. Fordi at Folkets Hus er jo ikke først og fremst et underholdningssted, altså det er jo en møteplass. Og i og med at avholdsstandpunktet hadde så sterke tradisjoner i arbeiderbevegelsen, så synes de godt de kunne vært det huset i den forstand at det som skjedde i Folkets Hus kunne vært alkoholfritt. Men altså, en del av de første mai-feiringene, det har vært et sørgens kapittel. Så det må jeg si, fortelle litt om det kulturelle forfallet i arbeiderbevegelsen. Det har ikke vært så sterkt i den kristne bevegelsen. Det er veldig rikt kulturliv i de enkelte menigheter. Men så er det et paradoks at de bygger så fint i enkelte menigheter også, at Betania på en måte ikke blir godt nok og at det blir forlatt. Så de har jo hatt sin sjans, for å si det sånt. Hvis de ville brukt Betania permanent i tråd med det de egentlig er bygd for, så skulle det ikke være vanskelig hvis de ville brukt lokalet. Når de da ikke vil, så er jeg jo enige med de som bestyrer huset at det ber at noen andre kommer inn enn at det står og forfaller. Så jeg synes det er en gledelig utvikling at noen vil ta vare på det. Ja, fordi at jeg tror nok, som de også sier, at det blir ikke det som er det primære. Det er jo kulturen som er det primære, og hvis noen vil ta seg et glass øl eller et glass vin, så får det være prisen, rett og slett. For alternativet er jo at det står der til nedfall, så det er ikke noe kjekt. Men ok, hvis noen kan blåse liv i det uten alkoholservering, så er ingenting bedre. Jeg kunne tenkt meg at du leste opp et dikt fra boka di som kom ut i fjor, På sykkel mot stjernene. Hva kunne du tenkt deg å leste opp da? Ja, siden vi har snakket så mye om en del om idrett og konkurranse, så har jeg et par som passer veldig godt til det. Fordi at til å begynne med, når jeg skrev tekster, toppe tekstene og de tekstene til Stavanger-assemblet, så var det jo
en gammeldags form med rim og rytme og mange vers. Og etter hvert har jeg blitt ladere og skrevet kortere. Og i denne boka da, så er det begge deler. Jeg har noen av de gamle, og noen som jeg for så vidt har skrevet i nyere tid, men som på den gammeldagse formen. Og noen som er litt sånn kortdikt, og jeg skal ta et par av de. Og det første handler da om toppidrett. Personlige rekord. En eller annen gang greier en eller annen galning å løpe 60 meter på 3 sekunder. En eller annen gang hopper en eller annen tøffing 357 meter på ski baklengs. En eller annen gang løfter en eller annen muskelklump 380 kilo jern på strak arm. En eller annen gang, før eller siden. Ja vel. Det er ingen vits å bli først og komme fram alene. Det blir ikke kjekt før vi andre kommer likevel. Ta det rolig. Hold meg i hånda, så tar vi skritt for skritt. En gang blir du førstemann. En annen gang er det andre mann som tenker lengst. Og før vi vet ordet av det, har siste mann fått rett. Det går an å gå foran uten å bli først alene. Og da er vi inne på dette med samvirketanken også. Og utenom å skrive dikt, så har jeg da skrevet, som du var inne på tidligere, faglitteratur. Og en bok som jeg faktisk er veldig stolt av, det er den bok om samvirke i Afrika. Fordi at både i tradisjonell afrikansk kultur og i vår, så er det altså noe som peker på at det går an å gjøre noe annerledes. Og det er der jeg synes, der har jeg på en måte mitt hovedanliggende. Og veldig mange av de tingene jeg skriver går på at en skal tenke seg litt om og ikke bare godta dette med ekstrem individualisme, ekstrem konkurranse, men at vi kan ta de der gamle verdiene på alvor, dette med fellesskap, solidaritet, dugnad, altså å identifisere oss med et fellesskap, for det er jo der vi hører hjemme. Det er ingen som har lyst til å være alene, enten det er på toppen eller i bånd. Med disse visdomsordene så takker vi deg, Gunnar Magner Roalkvam, for at du ville stille opp her i dag. Og takk til alle dere som fulgte dette programmet. You're pretty much lost. Men du vil helst ha fred, selv om du kan se
Og syng jeg falsk, så ikke kommer klag. Det ikke greit å være kokel i dag. I got three rules. Don't lie to me, don't use me, and if you're tired of me, leave me alone. Når tog et vedtak for å legge ned regjering? If you don't have any art, you're pretty much lost.